Now is the time. Et ord til en hurtig blues av Charlie Parker. Og den da skrevet ord til, og Ola har skrevet ny musikk. Og når vi kaller den Nå er tida inne, så blir det ikke så mye igjen av Charlie Parker. En slags naturvernsblues som handler om at det gjelder å rydde godt opp efter seg. Først tar vi alle herremotene. Dresser fra London og Paris, frakker med snitt, parkkasse, gensere, hele filleriet. Trekker det ned til strand, fyller det med bly og trekker det videre ut i havet, ferdig med det. Så tar vi alt for damene, persianer og aftentoaletter, kåper med snitt, sko og sandy shorts, røde såler av papir til å skrive autografer på. Hele skiten, trekker det ned til strand, stenker det med bly og trekker det videre ut i havet, ferdig med det. Så tar vi alle bilene, sportsmodeller, limousiner, cabriolet, chevrolet, hele skramlet. Trekker det til strand, slipper å tenke på bly og trekker det videre ut i havet, ferdig med det. Så tar vi alle flyene, togene, bussene, hydrofoilene, karaveller, ekspresser, jet eller propell, hele faenskapet. Trekker det til strand, trenger ikke bly og trekker det videre ut i havet, ferdig med det. Så tar vi all kunsten, kulturen, arkitekturen, skulpturen, sexus, plexus, Picasso, Salomos høysang, hele systemet. Trekker det ned til strand, kliner det inn med litt bly og trekker det videre ut i havet, ferdig med det. Vannet begynner å stige. Så tar vi alle slags fugler og dyr. Arabere, jøder, kineser, ukrainer, amerikanere, svensker, hele helvedes pakke. Men ikke Ole Paus, Gunnar, Bull, Gundersen og en diger gjeng her i studio. Som jammer og svinger over Parkers Now is the time med et pump a la Basie pluss noen til og må ikke stanses, men alle de andre trekker vi ned til strand, stapper dem full av kvikksølv som kvikkere enn bly og trekker dem videre ut i havet, ferdig med det. Snart havet bare flo, strendene forsvinner, men sjelene flyter opp. Så tar vi alle sjelene, kliner dem godt inn med det kvikkeste av alle kvikksølvpreparater. Det for gammeldags med bly. Trekker dem ned til det siste av strendene og trekker dem videre ut i havet, ferdig med det. Bare en jam session over Parkers Now is the time i atmosfæren. Og en supertanker på 300 000 tonn med rasjonalisert mannskap på 37 styrer en storsirkelkurs over det eneste havet. Og når et UFO-fartøy kommer for å se hvordan vi har det, finner de bare supertankeren med de 37 rasjonaliserte ombord. Ser dem seile mellom ingen havner, ingen strender, ingen steder, til ingen nytte, som en uendelighetens flyvende hollender, for slukkede lanterner over ett eneste hav. Og UFO-folket undrer seg, men hører ikke Now is the time, oppfatter ikke at det svinger, står bare stille over en siste supertanke, med de siste 37 rasjonaliserte menn ombord, og undrer seg. Så tar vi UFO, trekker den over siste strandsposisjon, stapper den full av kvikksølv, døde sjeler, bilvrak, kultur, herremoter, alt for damene trenger ikke bly, og trekker den videre ut på det eneste havet, ferdig med det. Så vi der igjen, 37 rasjonaliserte menn, på 300 000 tonn dødvekt, under en svingende jam over Parkers Now is the time. Og vi så på alt vi hadde gjort. Og se, det var såre godt. Og det ble aften, og det ble morgen. Ferdig med det.